Dette er den viktigste perioden i livet vårt. Penis shakers for alltid, bror! For alltid. Trykk på play. Dette er konseptlåta vår. Pass på at ingen hører den en gang. Selvfølgelig ikke. Du kan stole på oss, bro. Vi sjekkes. Vi sjekkes. Oh shit, hvem er det der? Det er kjæresten til sjefen på Skullfuckers. Hun er faen meg bad news, ass. Ta deg sammen. Vi er penis shakers. Alt som har med Skullfuckers å gjøre er strengt forbudt. Jeg synes du burde ha ansvar for låta. Mener du det? Ja, du er min beste venn. Ida, du kan ikke være her. Tenk hvis de finner ut at du... Shhh, jeg vil være en penis shaker. Skullfuckers. Vi er Skullfuckers, fucker. Faen! Skullfuckers har stjålet låta vår. Nei, faen, altså. Hva mener du? Ida var her i går. Er du syk i hodet ditt, eller? Ja, slapp av, da. Du aner ikke hva du har stelt i stand. Vi er ferdige. Jeg skal ikke enda på noen restebuss. Ida, du må. Hjelp meg. Du må få kjæresten til å slette den videoen. Nei. Nei. Du sa jo at du ville være en penis shaker. Jeg var en skullfucker hele denne tiden. Hvis du vil beholde plassen din på bussen, så får du denne lekkasjen til å forsvinne. Sørge for at den jævla minnebrikka kommer rett til meg!